Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Vi skal ha en taste-test på norsk sjokolade vi kjøpte på DFDS Seaways-båten. Det her, så vidt jeg husker at det sto, så er det sånn ordentlig sånn dansk... Ja, for den er handmade in Copenhagen, står det. Så det er ordentlig hjemmelagd dansk sjokolade. Det er crunchy cocoa with milk chocolate and coconut grains. Så har vi grainy Gus with 60% dark chocolate and muesli og fruit. Den gleder Pia seg til, jeg ser det på. Veldig. Og så har vi dark Marcy with marzipan and double layer of dark chocolate. Så det er mye mørk sjokolade, noe som jeg og Pia egentlig ikke er så god i. Vi sparer jo den til slutt, for den er sikkert mest god i. Er vi ikke... Skal vi se. Jeg synes vi skal smake på den her først. Ok. Oi. Grainy Gus skal vi smake på først. Ja. Yeah. De er skikkelig fine da. Okay. Den her blir alt for mørker også. Det er et eller annet inni der også. Skulle den her være mars på nå? Vet ikke. Vi prøver. Ja. Den var faktisk ikke så ille på grunn av... Du smaker nesten ikke sjokoladen. Nei. For det er sånn... Det er et eller annet inni der. Mm. Den var god. Slett ikke verst. Da tar vi den med marsipan. Marsipan dekket av sjokolade er jo godt. Og så sjokolade har vi hjemme som er sånn her. Hobby? Nei, det er ikke det han heter. Gullbrød? Nei. Jo. Det smakte gullbrød. Men det var godt. Men du får et lite hint av den sterke mørkesjokoladen. Så hadde den vært bedre med lyssjokolade. Ja. Ok, siste er da crunchy cocoa. Den er sånn delt inn i sånne ordentlige biter, den her. Jeg synes faktisk den der... Med marsipan? Var best. Det hadde jeg ikke forventet meg. Nei, ikke heller. Så den røde, eller røde, rosa, lilla? Rosa. Rosa. Den rosa sjokoladen til Simply Chocolate. Dark Marcy, som han også heter. Ja, og den er glutenfri. Oi. Og det er greit. Står det der på den nå? Ja. Så står det ikke på den her, så da vil jeg ikke anta at den er glutenfri. Men den her er i hvert fall da glutenfri, og bare naturelle ingredienser, alt jeg vil si. Naturlige. Naturelle. Men i hvert fall, veldig god sjokolade, så bravo Danmark, bravo! Tusen takk for at dere så på, gi denne videoen her en tommel opp hvis dere liker taste-tester, og så snakkes vi. Ha det!